Ser du, her er teltet! Her er teltet! Hva er det dere kaller for noe? Revy! Revy! Wow! Er det sånn Leif Juster og Grete Kausland og alle de gode gamle? Nei! Hege Skøyen og Sterken nå! Ja, ja. Se, nå går det min nek! Det er revy! Det er revy! Dette er gøy! Jeg kan holde dem! Sånn, så går det den! Du... Se her, da! Det er sånn ordentlig masse lys og sånt. Hva er dere fra da? Senter Scene. Ok, ja. Akkurat, er det noen sånne greier nede i sentrum, eller? I Sandefjord. Ok, så teknikk og lyd og lys og sånt da. Se her, da! Se på det, akkurat sånn rene romskipet, altså. Skikkelig in the colors. Skal vi sette oss opp i publikken? Kom igjen, Chris. Her er vi. Det var moro. Ah, teknikk og revy, jo! De kunne ikke så mye om de gode gamle, men allikevel. Må du være forsiktig! Se her! Her er beachen! Sånn ser det regne Mallorca! Mallorca, Mallorca! Du gode Mallorca! Se her, det er Martine Kristoffersen! Hva har dere gjort i dag, da? Vi har vært og passet på. Ja, da. Pass på at alle gjør som de skal, da. Ja, så bra. Gjør du som du skal, da? Ja. Er det dine arbeidsoppgaver i dag, da, Martine? Akkurat nå har jeg litt fritid. Har du det, ja? Ja. Fritid? Ja. Det har vi ikke dere hatt i dag. Absolutt ikke! Nei. Ja, men Martine, det var koselig. Nå må vi gå, for vi har masse å gjøre oppe ved kurslokalene. Da snakkes vi senere, da. Det gjør vi. Ja. Det gjør vi. Du, det er sikkert noe søppel. Du skal tas! Ha det! Ha det! Terje? Orker ikke ta meg! Terje? Hele tiden! Hele tiden så er det et eller annet som skal rytte på og være sånn spyrig og frekk, og her kommer hun! Vi har vært frivillige i front i en årekke! Hva er tallene? Ingenting i det store bildet! Nå er jeg ferdig! Nå trenger jeg pausen! Det tror jeg fritser også! Sånn! Så setter du deg på stolen din!